Nora Wind bryr seg veldig mye om seriene sine, og vil derfor informere om at dette er et skyttespill som har anbefalt aldersgrense på 12 år. Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Nora Wind, og i dag så er jeg tilbake med en helt ny video på min kanal. Og som dere sikkert vet, så er hovedfokuset på kanalen min, det er Minecraft. I dag så skal vi ta og spille det nye spillet som heter Overwatch. Det er et superartig spill. Det blir bare mer og mer artig, jo hvor bedre du kan forskjellige klesene. Og hvis du ikke har hørt om Overwatch før, så er det jammen på tide. Du har sikkert sett det på noen andre YouTube-kanaler. Ellers har du sikkert hørt om det. Vi skal få ta opp rullene i dag, så skal vi se hvordan jeg gjør det. Jeg vil bare si det at jeg legger ikke ut videoen her for å vise til dere at jeg er den beste spilleren i Norge eller i verden. Jeg legger ut videoen her for å underholde dere. Så dere trenger ikke å kommentere det at jeg er kjempedårlig. Dere trenger ikke det. Jeg prøver mitt beste, ok, jeg har det bare artig. Jeg koser meg når jeg underholder, og det er sånn skal det være. Så yes, vi har noen forskjellige maps. Vi spiller i alle fall nå på Hanamura. Og vi har også forskjellige classes. Det er litt sånn som Team Fortress 2 inspirert for dem som har spilt det. Jeg tror i hvert fall det er sånn, det er i hvert fall veldig, veldig likt, men det er klesene litt forskjellige. Så skal vi se her nå om vi får til å joine gamet. Det tok veldig, veldig lang tid før vi fikk komme inn i gamet, og der vet du. Så vi har i hvert fall en offensiv class her. Vi har Genji, McCree, Pharah, Reaper, Soldier 66, Tracer, og så har vi Defense med Bastion, Hanzo, Junkrat, Mei, Torbjørn, Widowmaker, og så har vi Tank som er D.Va, Reinhardt, Roadhog, Vincent og Syrah. Og så har vi en support som er Lucio, Mercy, Symmetra og Zenyatta. Ok, så i alle fall, jeg har spilt en god del med Hanzo, han spiller den her. Men jeg skal ikke ta og spille den, jeg tror jeg skal ta og spille med Reaper. Sånn at vi har allerede en Hanzo, vi trenger også en Tanker jo. Så det kan være byttet til Roadhog, siden Roadhog er også en person jeg har spilt ganske mye med. Men vi er Defense, kanskje jeg skal ta og spille Roadhog da, for det kan være veldig lurt. Ok, i alle fall, vi tar og prøver å spille med Reaper akkurat nå. Vi tar også og gjør det. Får vi se hvordan det her går satt det. Så vi har i alle fall en del ting her nede til høyre. Her ser du hvor mye ammunisjon jeg har, rett og slett. Det er reload og hele pakka der. Og så har vi en del, og så har vi en teleport som man trykker på E. Og så har vi en sånn, hva heter det her da? Det her er rett og slett rateform, som du trykker på shift. Og så har du en ulta som du kan ta, og da kan du ta en del spillere. Så det er ganske bra. Det er ganske supert. Så jeg bruker alle pop-upper her, så jeg har egentlig ikke noe plass jeg bruker å stå. Jeg bruker egentlig når jeg er Reaper. Jeg tenker da at vi bør ikke ta og gå lenger enn det her egentlig, for respawn-tiden vår er borte der, og da tar det veldig lang tid. Nå ser jeg, nå kommer D.Va inn her også. Nå ser man der også. Det der er også en, der er Zarya. Skal vi se, tar jeg og Reaper der. Prøv å ta ut D.Va her nå. Ok, nå begynner jeg å gå lav på hoppet. Da hopper jeg bare ut, tar den her, for at dere tar den her nå. Så kan ingen skyte meg, da kan ingen drepe meg. Jeg kan ikke skyte, og jeg beveger meg litt raskere. Ok, så det er liksom målet mørs, det er å komme seg dit. Nå ser jeg at han der, heroen her, han kom seg ned. Der er D.Va'en. D.Va'en er ikke deres skjoldet på oss akkurat nå, på grunn av at han har mistet det, eller det har blitt ødelagt. Oi, vi er død nå. Der tok vi en akkurat. Nå må vi bare komme oss ut. Bare komme oss ut. Au, det er Reaper. Skal vi se, jeg fikk heal der, det fikk ikke han. Ok, skal vi se, vi må bare prøve å komme oss litt inn i vekk. Her har vi Junkrat også, rett her. Nå bor meg nå forferdelig, nå er vedsyggelig. Vi tok den ut, herlig. Oh shit, der var nesten video der også. Jeg klarer å ta objektivet nå, tror jeg faktisk. Skal vi se, nå skal jeg prøve, det er nesten ingen her også. Jeg skal prøve å komme bak dem. Har egentlig ikke sjanse å se det her. Men jeg prøver med en gang jeg begynner å løpe, sånn her sånn. Så kommer jeg meg ut. Hopper bare ut, så blir jeg healet. Skal vi se, kom ut der, nå kjenner jeg, nå kjenner jeg, kom igjen. Ta så langt, kom igjen. Trist, kom igjen. Kom igjen, så tok en heal, det var så dårlig av meg. Det der var så dårlig av meg, jeg skulle ha hatt den her også. Han kom jo livet igjen, trakk den i 4 opp igjen. Steke hvor ille det var, der var han virkelig at jeg ikke traff igjen. Da var jeg kanskje bare litt nervøs for å ta han, jeg vet ikke. Men jeg var bare litt sånn shaky, hånda, merker jeg. Men stedet vi skal ta og spille Hero, vet du, det tror jeg er en ganske god idé. Jeg skal ta og bruke ult. Ok, skal vi se, jeg prøver. Veldig, veldig dårlig tidspunkt å bruke den her på, egentlig. Ja, veldig, veldig dårlig tidspunkt. Jeg skal prøve å bytte til Roadhog, siden Reaper funket ikke så veldig bra. Vi trenger også en tank for at det skal gå bedre. Vi har en Reinhardt, så vi har også en Roadhog, noe som jeg begynner. Så Roadhoggen er ganske veldig artig å spille med. Den har en sånn grappling hook, og så kan vi heale oss selv med den her.
Det er veldig, veldig bra. Og så har vi også en ult hvor vi kan da hvor vi kan da få sånn maskingevær her. Men nå skal vi ta og se for at de ikke klarer å skjemme seg. Der er Junkrat i alle fall. Oi. Den har bare 4 sekunder, har da sånn hearts veldig masse. Skal vi se der, giver han. Prøv å ta med grapplukken, så smekker vi den til. Smekker vi den der også. Sånn, ok, jeg bruker skjold. Det skal han få lov til å bruke. Egentlig ikke, for det er litt sånn. Skal vi se. Der kommer den der også. Der er Junkrat sin ult. Han er sånn hjul, men jeg klarer å ta han ut rett før han klarer å ta og eksplore med. Så det er ganske bra. Så med en gang du klarer å er flink til å kombinere alle de her healene og grappling hooken og hele pakka der, så går, så blir bare alt så mye bedre. Skal vi se, her har vi Sara også. Skal vi se, kompis. Kom igjen nå, det er, vet du, herlig, tok vi den ut. Alright, skal vi se, vi har fullt liv. Da skal vi prøve å ta ut den solen her også. Han står og healer på luresausen her altså. Han har nå stikket han med en gang, han stikket ut, så feg. Skal vi se, det fungerer ikke. Det fungerer ikke. Får vi ta bare heal opp, og så får vi bare ta vent. For de har ikke klart å ta så veldig mye av B enda. Av DB Objective B. De har ikke klart å ta så veldig mye av det. Jeg har veldig, veldig lyst til å ta ut denne soleren der, for han står jo bare ut her og skyter på oss. Og det er jo egentlig... Jeg må bare klare å få ut denne soleren her, egentlig. Jeg må bare klare å få den ut. Skal vi se. Nei, ok. Det blir vanskelig å få den ut, ass. Det blir vanskelig å få den ut. For han der er veldig, veldig defensiv. Og da orket jeg å prøve der. Kan vi se. Det er veldig mange midten her også, på objektivet. Reaper som er borte der også. Skal vi se, der kommer vi, vet du. Yo boy. Yo buddy. Ta den her også, nydelig. Nydelig, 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 nice. Da fikk vi ut den her, supert. Skal vi se, der var også en Reaper som ikke hadde kommet så lenger. Eller, nei, det var ikke Reaper, det var Sara. Ok, skal vi se, heale litt mer, vær snill. Det er, vet du, tusen takk. Thank you very much. Junkrat også, han er vi kjent med, vet du. Han er kjent med, han har fått skytt bomba. Gjør den skyt, han legger ut, kan han legge ut traps og noe. Skal vi se, tar vi den der, og så bam, rett i hodet. Nei, jeg er trapped. Han lå ut en felle, så da ble jeg trapped, da kan ikke jeg gjøre så veldig masse. Det var nesten som vi døde her. Det var nærme. Det var veldig nærme. Kanskje, nå ser det som om jeg går hit, da skal jeg få prøve å ta den ut. Skal vi se. Skal vi se, kvart av han. Ikke stikk noe fra meg, det er ikke lurt. Det er ikke lurt. bomma på rundkratten her da. Bomma på rundkratten her. Nei, vet du. Jeg trodde hun skulle gå inn og ta heal, men jeg gjorde den ikke. Eller han prøvde i hvert fall, tror jeg faktisk. Men jeg klarte å ta den før den. Så det var jo egentlig ganske artig. Vi har en Torbjørn Havet. Vi har en Torbjørn på laget. Da får vi, kan vi få oss på skjøl også. Kan vi se. Der feilet jeg veldig, veldig. Det er ikke så veldig bra. Men jeg fikk i hvert fall litt av den der. Den der. Skal vi se, da fikk jeg den ta det ut nå ut, og da skal jeg prøve å ta ut det. Nei, det er så dårlig. Så må jeg selvfølgelig gjøre det. Kan vi se, ta ut det her. Ja, supert, nydelig. Der, vet du, nå kjører vi. Ta ut den her også. Ja da, ta ut ulten her, altså, jævlig bra. Det er så bra. Det er så fantastisk, det er så bra. Kan vi se, nå kommer jeg også. Kan vi se, jeg bommer på grapplelukken, det må jeg bare gjøre. Tok vi det ut, hva heter den egentlig? Det heter Chain Hook, heter det. Ikke Grappling Hook, det er noe annet, det. Det er kanskje litt for mye Uncharted 4 på meg. Ok, en liv av hodisk. Herregud, hvordan kan det gå sette? Ok, får bare ta og heal litt annet opp, og så tar vi og kjører på. Vi har 4 minutter igjen, 4 minutter til vi vinner. Så vidt. Soldier, slutt med det der. Slutt, din luring. Skal vi se, du er ganske greit, ok, jeg har ikke en sjanse, jeg kan ikke stille meg der. Det går ikke. Jeg må heller prøve å komme meg opp og prøve å ta dem. Det skal jeg ta og gjøre. Der går divan dit, det skal han få lov til. Sara. Ok, det bruker en solo, da er det en vits for meg å være oppe der. Da er det en vits, det er bare å ta og gå til healet der igjen. Men teammaten tok seg av dem, så det er veldig bra. Skal vi se, klarer jeg å bruke appen oppen på han? Det klarer jeg ikke. Akkurat ikke. Aha, det er så bra. Jeg fikk nesten, fikk ikke ta den helt tatt da, men... Det er nærme. Skal vi se, nå pusher jeg veldig, veldig mye. Det er nærme. Tusen takk. Nei, heller å si at tenk med deg. Tusen takk for han gjorde det der. Jeg fikk ikke ta den ut der da. Jeg fikk ikke ta den ut. Det var ikke så veldig, veldig, veldig kult. Skulle klart å ta den ut. Men hvis Reaperen kommer nå. Der. Nærme. Det var så nærme. Skal vi se om du dø. Her var litt, egentlig litt sånn, skal vi se her nå.
Nå bytte jeg ulten min fel, nå klikker jeg på fel faktisk, nå klikker jeg på fel. Det var jo ikke så veldig artig, ja. Nå er jeg død hvis jeg ikke får heal. Åh, så bra. Herregud, der var jeg egentlig død. Der var jeg sikker på død. For jeg bytte ulten min fel også. Jeg klikket på fel knapp. Jeg trykket på E, men så klikket jeg på Q. Og det var jo egentlig fel knapp. Så nå mistet jeg den ulten her. Den kunne vært veldig, veldig bra bruk. For ulten her, da får du, da, som du skal sikkert se, det blir en maskingevær egentlig, av noe skrapmetall. Og de, det får liksom sånn knockback da, at de tar den liksom, de skyres bakover. Skal vi se, nå bommer jeg fælt på den der, altså. Det er ikke meningen. Skal vi se, nå har jeg veldig lite liv. Eller ikke veldig lite, men hvis du skulle se. Sånn seriøst, altså, nå med deg, vet du, supert. Herregud, hvor dårlig det spilte jeg var. Det der var super dårlig spilt av meg. Det der var kjempedårlig spilt. Oi, oi. Tok jeg noen, egentlig? Jeg er ikke sikker. Men jeg kom til i hvert fall ut. Veldig, veldig fint at den gir meg heal, altså. Veldig, veldig bra at vi har en Mercy der som gir meg heal. Han har hjulpet meg, så det er nesten det var mange ganger. Skal vi se, bash nå, skal du stille her, skal du ikke, kom igjen, der vet du. Jeg bruker alltid den der, ah, der vet du, ja da, sånn her, teamwork. Skal vi se, skal vi ta og samarbeide nå, vet du, hvis jeg prøver å, nei, ok, han går dit, da må vi gå her, bashen, hvis vi tar og samarbeide nå. Lasse står der, nei, men nei, Sara står der. Jeg prøver ikke å si brukernavnet, jeg prøver å si klasene, for det er liksom, for da vet jeg mer hva de gjør. Nei, også bruker den der, vet du. Din luring. Bruk en ulten der, han. Det får han ikke til, vet du. Nå tar han heller. 15 player killstreak. Har jeg 15 kills nå? Har jeg det? I alle fall, det er jo kjempebra, hvis jeg i alle fall har det. Nå tror jeg det står en Widowmaker inn her. En sniper. Så skal jeg prøve å ta ut han, hvis det står i alle fall det. Det gjør det, vet du. Det er en Widowmaker inn her i en plass. Yo, boy. Han har gjort det der. Han har prøvd å lure meg. Nå gikk jeg også inn i bomben som har slappet etterpå, så det er jo ikke så veldig bra. Men jeg har ganske mye liv, den tanken der har veldig mye liv, så det går for så vidt ganske fint. Der opp. Winston nå. Yo boy, nå er det halvt mutt igjen, skal vi se. Nå bruker jeg ulten min på han her. Sånn, der, Winston nå. Nå gir jeg en skjold også, nå er jeg død. Nei, det er ikke, jeg blir healet. Ja da, supert. Ah, så bra lagarbeid. Hvordan kom han seg opp der? What? Der også, han er veldig aggressiv. Han er veldig, veldig aggressiv. Samme med Sara også. Nå har vi brukt den ulten sin. Men det fikk, det var en veldig dårlig ult. Han fikk ikke til ulten her. Veldig, veldig dårlig ult. Han fikk det ikke til. Overtime, nå vinner vi. Ja da. Ja! Yes! Så bra. Så herlig. Victory. GG, vi må si GG, well play vi også. Oi, jeg blir litt skadet etter matchen nå. Men vi vant i alle fall kjempebra. Så skal vi i alle fall se hvem som ble Play of the Game. Play of the Game med Lasse som Torbjørn. Det var han der med tørretten. Ganske fyr glasses, spør du meg. Ok, det var ikke noe tørret. Ok, yes, han fikk i alle fall kills med den der. Skal vi se, men det var veldig bra. Skal vi se, vi tok to stykker. Hvordan tok han to stykker? Det var med tørretten nå. Ok, da forstår jeg. Så jeg skal se, best killstreak. Jeg fikk 18. Jeg drept 18 stykker, jeg fikk den beste killstreaken. Jeg skal alltid heale. Jeg skal alltid vote for dem som gjør healing. For de dreper jo ikke så veldig mange folk egentlig, de bare healer hele laget. Så det er veldig, veldig bra. Det er det, så jeg skal ta oss live game her nå. Og så må jeg si tusen hjertetakk for at du så på episoden her av Overwatch. Der har vi også Reaper og en av mine favorittklasser. Så, yes, jeg håper virkelig at du fant den videoen her underholdende. Det hadde vært veldig, veldig kult om du kunne klikke igjen en tommel opp. Det kunne vært veldig kult om du kunne lagt igjen en like. Ta gjerne og så abonner. Og så får du følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser brukernavnene mine på skjermen akkurat nå. Og du finner linker i beskrivelsen, så gjør det litt lettere for å komme deg inn på de forskjellige sosiale mediene. Så får du ha en riktig fin dag videre. Så takk skal du ha med en ny video, ok? Ha bra.